Da er vi kommet oss inn på Edderkoppen. Her skal vi være og planlegge galla som skal være om to uker. Det blir veldig, veldig gøy. Det blir veldig gøy. Vi har besøkt 100 stykker minst, tror jeg, på denne her, dette halvåret her. Veldig mange. Dessverre så er det 20-30 stykker av de som ikke får plass i de ordinære programmene. Ja, vi har bare fått en ny tid, men vi har laget en liten bonus nå helt til slutt med kandidater og klippet sammen litt godbiter for de som dessverre ikke kom med, og det er veldig, veldig mye fint. Veldig. Blant annet med for eksempel Speedway-bestefaren. Som har operert, operert hånden sin sånn at den passer til Speedway-sykkelstyret sitt. Hvor gøy er det? Så da hadde jeg med meg styret. På sykehuset så spurte jeg kirurgen om han kunne ta og vri hånda sånn at han passet på styret. Det viser seg det at nå sitter hånda så perfekt på styret. Nei. Her alvespråkmannen fra Askøy, han kan nesten snakke elvish, sånn som i Ringnes. Det var veldig gøy. Jeg fikk han til å skrive kjønnshår på alvisk. Dette tegnet betyr en dobbelt konsonant, altså den doble N i kjønnshår. Ja, det er bra. Mm. Hadde aldri drømt om at kjønnshår kunne være så kort. Ja, det er jo så pent også, ikke sant? Det er jo veldig lett for deg å tagge stygge ting da, uten at det blir oppdaget. Ja, i prinsippet. Men man kan jo helst prøve å bruke Tolkiens språk til verdige formål. Da. Ja, kjønnsår, er det verdig? Nei, men det var det eksempelet du tok, og resten av ansvaret på ville deg. Så har vi hesteviskeren. Det var gøy. Hun kunne jo snakke med hester på arabisk. Snakket arabisk med hesten sin, og har intervjuet Keiko. Live. Du har jo snakket med Keiko. Mm. Det er jo ikke så mange andre som har gjort. Mm. Intervjuet han. Han fortalte at han var syk, han fortalte hvorfor han var syk. Men det er ikke noe språk, han sa ikke det, han sa bare... Nei, bare via tankene så formidlet han informasjon om at han var syk. Veldig... Og ba meg om å fortelle det til hun. Det er jo veldig vanskelig på en måte å... Ikke å tro på meg, men det er vanskelig å forstå at det går an for meg da. Pusser jeg. Plystrekongen, vunnet VM-sølv i plystring. Så, takk, takk. Her er barokkmannen, han bor i Bogstadveien og klær seg som en... hva var det han kalte seg? Markin av Camembert. Bra! Bra! Og når vi var hos Markin i Camembert, så låste vi oss så sinnssykt ute. Stemmer det, vi måtte... Og det begynte å regne. Han måtte banke på i fullt Camembert-kostyme og spørre om noen kunne slippe han inn. Det var kostelig. Ja, det ble pussig greier. Du har korten der. Det er en posisjon. Eller så har du der. Eller så har du der. Mot ansiktet. Okay. Ikke sant? Og så... Oi! Der, for eksempel. Oi! Ikke sant? Stuss, da. Han så mye tøffere enn deg. Nei, vi har låst oss ute. Oi! Wow! Wow. Men jeg tror det er best at vi bare går vekk, og så kan du gå rundt i det der kostymen og banke på til folk og si «Unskyld, jeg har låst meg ut i markien av Camembert!» For du hadde ikke nøkkel i lomma, du? Nei, vi la dem inne. Dette ser ut som butikk. Ja. Hei! Du, vet du hva? Vi er klart å låse oss ute. Har du nøkkelen til bakgården? Mm? Har du nøkkelen til bakgården, men klart å låse oss ute, skjønner du? Låse deg ute? Ja, vi er klart til... Har dere mulighet til det, eller? Det er markien av Camembert vi snakker med. Se oppgangen. Slipsmannen, 3000 slips, og vi fikk lov til å begrave han i sine slips. Det var akkurat i disse tider at man ønsket man hadde en 50-100 slips, altså. Ja, jeg kjenner meg igjen i denne agenda, altså. Av og til skulle ønske jeg bare hadde 500 slips. Her er gatesamlermannen. Han har fotografert alle gatene i hele Oslo. Vi hjalp han jo med at jeg sto på skulderen min. Eller du sto på skulderen min og tok et oversiktsbilde. Som okay. Han aldri hadde klart alene. Nice. Sånn sett bidrar vi jo på et vis. Jævler! Ok. Nå overrasker det meg, gitt. Da får vi litt sånn fra toppen, på en måte. Yes!
Har du lyst til å lære deg et triks? Å hoppe opp? Ja. Her strenger han. Jeg er 70 år gammel. Se her, vet du. Ja. Det er nesten flyfoto, vet du. Ja, ja, ja. Men det er jo da litt for mye skygge på. Jeg rakk liksom ikke å komponere så veldig mye bilder på det. Jo, men det er jo vater. Det er ikke verst bare det. Her er vektløfteren fra Lavik. Ja, han var gøy. Han var, hvor gammel var han? 83 eller noe sånt? En gammel knøtt som drev og løftet vekter. Vi hadde ikke sjans. Han tok meg så sinnssykt i benkpress. Oh, er det Tormod Jensen? Veldig tann gjeng da. Ja, takk i like måte. Kanskje du viser oss litt igjen? Kan du det? Har du brukt noe doping? Ja, det har vi. Det er jo det vi... Det er det som er... Det er det som holder i livet. Ja, ok. Ja, hvilken doping er det du foretrekker? Ja, vi bruker sojamel. Sojamel? Sojamel, ja. Ja, ja. Ok, men det vi gjør nå, nå kjører vi en konkurranse, er det greit? Ja. Vi tar en konkurranse. Kom bort her da. Da har vi altså Tormod, 81 år. Sprekkar, og så er det Vegard Ullesåker. Sprekk. Ja, 28 år. Vi kjører 60 kilo på stangen. Ja. Og den beste vinner. Ja. Fair play. Ja. Ja, han har dopet seg. Ja, ja. Så gjør jeg lov. Vær så god. Ja. Og kjør! Kilo. Ja, hvis jeg klarer... Men han er jo 80 år, så du bør i hvert fall klare to. Kanskje tre. Og... Nei, jeg må... Nei, jeg må... Om å jobbe. Om å vi jobbe. Du. Kaj. Hvor gammel er du? Skal du må prøve det også? Mat! Nei. Ikke? Nei, nei. Har ikke sjans. Jep, det var det. Da er vi ferdig bereist, vi er ferdig besøkt. Ja, ingen skal si at ikke vi har gjort vårt. Nei, nå har vi vært rundt. Nå er det på tide at folk der hjemme gjør sin del av kaka. Ja, vi snakker vel litt stemming. Ikke? Vi snakker stemming. Vi skal kåre Norges herligste. Om 14 dager så braker det løst Gardekoppen. Det sykeste showet du noen gang har sett. Neste uke, vet du. Ja. Da er det bare å ta på seg finstasen. Ja, for da er det beste oppsending. Da skal vi vise la crème de la Norvège. Og hvis ikke det blir bra. Så vet jeg ingenting, da. Da håper vi at du pynter deg, for da skal vi pynte din TV. Skjønner du? Hæ? Og så går det an å få på slutten når... Etter rulleteksten, lyd og lys og alt det der, ja. Og få det til å stå... Bjarne hilser til rockefansen i Norge. Går an å få det til helt på slutten? Ja, det går sikkert fint. Så tror jeg det går fint. Tror du det går det? Ja. Ja.